Brynepoddene. Tord Gudmestad on tour presenteres I samarbeid med ECS. Teknologi for fremtidens automatisering. Ja, I dag så ble det klart at Uno X med Tord Gudmestad I spissen skal få lov å være med I Tour de France, og vi har med oss Tord, og Tord, ja, dette kan bli stas. Ja, det selvfølgelig stort at laget kvalifisert, og selv om jeg ikke får sykle det selv, så betyr det uansett at det flere løp til laget, og flere sjanser for meg til å kjøre I andre løp, som også store, så ja, det vil hjelpe på for meg, og det også kanonstort for laget, og for at de skal få andre løp, sånn også, så setter det laget skikkelig på kartet, og ja, når vi først inne I varmen, så ja, laget kommer bare til å fortsette å utvikle seg, og da tror jeg at det har vært godt, altså. Og da vi nok med på skjermen om sommeren I Tour de France I mange, mange år fremme nå. Så det stort at laget med, og jeg tror det gullord fremme der, så jeg kan jobbe mot, og ja, spesielt I året som kommer, så vil jo det bli et mål å få kjøre der, da. Men Tord, dette, bare bryter ja. Litt der, er det en drøm dette her? Ja, selvfølgelig. Det jo en drøm å få være med der en gang I fremtiden, men også et mål selvfølgelig. Så ja, jeg håper å få til det, og det gir helt klart mye motivasjon I arbeidet videre som skal gjøres. Så jeg skal legge ned jobben jeg, og så satser jeg på at det har vært good, og så blir det nok bra med Kristoff og Co. I år også. Selv om jeg eventuelt ikke med, så tror jeg at det blir kult. Men sånn for lagets en del, da, har dere noe å gjøre I toren I det hele tatt? Hva tenker du om det? Nå, men foran at laget har gode muligheter til å vise seg godt frem med Kristoff I spissen, og også noen klatrere, så for eksempel Halland Johannesen og Torstein I spissen der, ser spregrytter og har vist at de kan hevde seg på høyt nivå tidligere. Så jeg tror det blir en spennende sommer for nordmenn foran TV-skjermen. Ja, det var Tord Gudmestad I en ekstra sending her på Brynepodden. Det skal bli spennende å følge Tord der I Tour de France, så får vi håpe at han blir med som rytter til sommeren. Brynepoddene. Tord Gudmestad on tour presenteres I samarbeid med ECS. Teknologi for fremtidens automatisering. Og husk, I morgen torsdag så slipper vi en ny podcast om frivilligheten langs 440, og da det, ja, det passer jo godt når vi hadde Tord, det Nærbø som vi skal ha med I morgen. Så følg oss da, tusen takk for denne ekstra podden.